Hei og folkens, og vinternett, og velkommen tilbake til Day of the Tentacle. Forrige episode så, ja, vi skulle hjelpe en doktoren her da. Altså, endte med selvfølgelig at vi befridde to tentakler. Den ene er skikkelig verdenskar og en ondskapsfyr ting. Det var sånn at vi skulle, jeg husker ikke hva vi skulle gjøre her nå. Skal man gå bare rundt og rundt og se her, kan vi åpne en dør? Det kan vi. It's useless. No one will ever be interested in my design. So I'm ending my novelty inventing career right here in this tacky motel. Ja, det er hotell du liksom. How appropriate. Nei, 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 nei. Okay, okay. Wow. I can't even do this right. En snorig fyr. Hva er Disappearing Ink? Jeg kan ikke komme inn. Det gjør jeg. Men jeg kan ikke komme inn her. Kan jeg give this? Use. Pick up. Jeg tok han opp. Det gjør jeg. Leftovers. Kan jeg... Look at leftovers. I can't see it very well from here. Nei, det kan ikke du. Tror ikke jeg kan gå inn hit. Kan jeg snakke med han? Talk to Dwayne. Hei, mitt navn Bernard. Hva ditt? Hi, my name's Bernard. What's yours? Dwayne. Dwayne. Isn't that depressing? Dwayne, ikke noe depressing navn. Du er bra navn. Kanskje jeg kan hjelpe deg? Maybe I can help cheer you up? Ja. Oh, I can hardly wait. Åh. Hva skal jeg si da? Filosofi, jeg tror ikke han er interessert i det. Bare whistling. Hvorfor ikke? Why don't you try whistling a happy tune? I invented a whistle that turned your lips green. Ugh. Nobody liked it. Prøv noe annet her da. Maybe some calisthenics would help. Calisthenics? Last time I tried calisthenics, I ruptured my spleen. Yeah. Hva med filosofi da? Philosophy. Okay, here's my philosophy. Life is completely pointless, especially mine. Why do you say that? I'm a novelty goods designer by trade. I've come up with some fabulous ideas. The exploding lollipop, itching powder gum, and reverse 3D glasses, to name a few. Vel unike ideer du har, du. No one likes my designs. I send them all over the world, and no one responds. I just wish someone would say they liked one just once. Oh, woe is me. Kanskje... Jeg skal si det. I like your design ideas. Ja. Well, I didn't mean you. Åh, heller da. Kanskje jeg trenger en annen kar til å si det. Muligens. La oss gå ut her. Sjekke disse andre dørene. Kan jeg, må gjøre seg på den måten. Åpne dør, og så går vi inn. Green! Bernard! Oh! What are you doing up here? Well, I couldn't stop Purple, and he's gonna go out and conquer the world, and I'm afraid of what he'll do if he catches me, if Dr. Fred doesn't find me first. Hmm. Does that answer your question? Den grønne er jo denne milde fyren. Yeah. Han lille... Hey. Altså, hun er jo... Den lille tentakler, så er den onde her. Du har jo ikke sett Dr. Freds plan for superbatteri rundt her, har du? You haven't seen Dr. Freds plans for a superbattery around, have you? No, just these world domination plans of Purple's. Any of Fred's plans would probably be in his office or the lab. Det kan jeg tro. Hva som har lyst til å hjelpe oss? How's your new band doing? How's your new band doing? Green tea and the sushi platter? We're doing great! We've decided to really capitalize on our strongest quality as a band. Which quality really? Is that? Really? Which quality is that? Volume, man! Volume! We have a chance to win a Grammy Award as the loudest new band! We're pulling out all the stops! Ooh, nice!
That's great. Ja, la oss tro ikke. Jeg vet ikke om det er mye å hente fram. Hovedpoenget er at du skal gå til kontoret til han professoren. Så langt du vet. Saving the world, B-man. B-man. Oh. Flash of cow tipping. Baffles police. Angler man spotted at scene. Se om det er noe nyttig. Det er cannemaskinen. Kan jeg gå bort her? Da sjekker denne døren. Åpne. Går vi inn? Her har vi en sovende stor kåre. Sweater. Muligens jeg trenger den sweateren. Sleeping conventioner. Den er på besøk altså. Full sleeping convention her. Skal jeg prøve? Ok, la oss prøve. I can't move him an inch. Han er så stor, altså. Push sleeping convention her. Full. I can't move him an inch. Skal jeg prøve å snakke med han? Kan jeg vekke han? Late night? Det vil jeg tro. Jeg får ikke noe respons fra han, virker det sånn. Jeg tror ikke noe akkurat noe Nickel Fingers coin slot. Jeg tror ikke jeg har noe. Jeg tror ikke noe mer å gjøre her. Eller, hva er det? Til TV, used TV. This beautiful 4000 karat diamond can be yours today. For the special rock bottom introductory price of $2 million. $2 million for en diamant. The number to call is 1-800 Star Wars. Don't miss this amazing once in a lifetime opportunity. Okay. Jeg regner med det var her vi kom fra i forrige episode. Så la oss gå bort denne veien. Og bruke denne trappen. Now, where did Dr. Fred go? Ja, hvor gikk han? Skal jeg velge en av disse dørene her? Så, og save i tilfelle jeg gjør noe feil. Save. Hvor er save-knappen? Der. Må lete litt av og til. Så save over den. Sånn. Det var ikke meningen at jeg skulle gjøre det. Så står jeg åpne den døren og save inn her. Det er ikke Freddy. Dette her er... Wow. Hva er det du holder på med? Hva er det? Han er en liten peeping Tom, eller peeping Tom... Nei, jeg vet ikke. Det er Nurse Edna i alle fall. Snakke med Nurse Edna. What is it? I'm rather... Say, aren't you Bernard Bernoulli? That's me. Yes, that's right. I know it! You broke into our mansion a few years ago to save your little friend. What did you come for this time? Come to fix your VCR. Se, det er så skadet her. Se, Hamelie. Exciting! Well, I won't rat you out, hot stuff. Den latteren her. Mothering your statue. Let you back to what you had to say. Go to the Ray of Gajri. I'll let you get back to what you were doing. Så lyst til å finne Fred, altså han og professoren. Det er jo hvis mye jeg kan gjøre senere akkurat nå. Noe poeng er jo så at du skal komme til han professoren, eller doktoren, eller hva han skal holde for. Åpen dør. Er han her inne? Hey, er han noen kar? Aren't you weird Ed Edison, the paramilitary nut? Why, yes, I... Hey, do I know you? Yeah, I'm Bernard Bernoulli. I broke into your house 5 years ago, kidnapped your hamster, broke into your piggy bank. What? No, doesn't ring a bell. But I can't remember much about that period anyway. My psychotherapist thinks something traumatic happened to me back then that I'm blocking out.
Okej. Kanske ska hjälpa honom med den. Jag vet inte om det vore hemskt då. Mulingens. Does it have anything to do with a hamster? All I know is that I used to have a cute white hamster with spots. Ja, det är det. I have a cute brown one with no spots. It used to worry me and the nightmares would come. I'm much better now. I don't have those bad thoughts anymore. Now I collect stamps. Det är väl bra. Men jag har misstänkt att jag har ett stjäl hamster. Dio, well, hope I didn't get you too excited. Bye. Peace be with you. Yes. Och det dör nog upp trappen här. Han regnar upp här då. Det kanske. Vad är detta för sted? Vad är nog här? Vad är trappdörr? Trappdörr? Okej, det var vägen ner. Och det regnar med herrarna. Det är kanske så jag kan göra något här. Gå in dörren. Open door and go in. Var är han, professor? Ska pröva ditt. I wouldn't want to strain myself. Han är I wouldn't want to strain myself. Du vill inte det. Pick up. I wouldn't want to strain myself. Möjligen så är det någon man gör med den sängen. Look at it's that. Not exactly the Ritz. Det är det, ikke du. Vindu, kan jeg åpne vinduet? It's already open. Ja, da. Wow. Og så på seg der. I can see the roof and some Christmas lights. Det er jo ganske dope. Bare så spiller du må liksom lete rundt og finne ut professoren er og sånn. Han har litt tid igjen av denne videoen her, så la oss gå og snakke med henne. Peeping Tom, hva kaller henne for. Monitor. La oss se litt på disse her, om jeg kan finne han på fasen. Hallway. Ja, men han, og der han er poeten, eller ikke poeten, men han er oppfinneren. Her er han sovende karen. Snakk med henne igjen. Hi there, my little wishy-washy, fishy-wishy. Veldig spesiell. Spør om Fred. Well, he's still upset about the family financial situation, seeing that it's his fault and all. But it seems a lot better now that he stopped sleepwalking. Well, enough about Dr. Ja, la oss se om vi kan... Shall we talk about me? Kanskje, kanskje. Nei, la oss se... I haven't seen any plans for a super... You haven't seen any plans for a super battery around, have you? Super battery, huh? Kanskje hovedet er på? I'd not have something like that. Hva var det å hjelpe som du... Så var statuen. I'm admiring your statue. Thank you. It's been in the Edison family since colonial times. One of Fred's ancestors carved it. Okay. This gadgets. This is quite an array of gadgetry you have here. Yes, it's the best surveillance system in the state. In this hele staten er det. Plexus 7000 er det heter. Og det er også en form for sånn. Og jeg kan leke med dem. Do you think I could play with these a bit? Spør som jeg får lov. Absolutely not. Ja, det var det jeg tenkte. Is that a Plexus 7000 VCR? It sure is. It's got a dual tape speed motor with cobalt casing. Don't touch it. Det er jo ganske åpen at man skal bruke dem, men jeg trenger å få hennes oppmerksomhet vekk fra noe. For dette her, eller et annet. I'll let you get back to what you're doing. Any time, you big hunk.
Det er et spørsmål jeg kommer til å komme her ofte nok. Skal vi se, observere litt her. It's signed, Edna, thanks for giving me the fever. Owl, observere. It looks like a physics professor I knew in the second grade. Jeg må så vel sjekke denne her. Ooh, baby, what a man. You ain't kidding, precious. Men jeg... Don't even think about it. Men jeg plukker den opp, det er veldig svært. Ja. Du er på denne her, jeg sa. Se. Det virker som ikke mye å gjøre, jeg må liksom finne ut hva jeg skal gjøre her da. Her er han. Hamsteren. He's reading the Wall Street Journal. Han er finanshamster. Han er brukerhamster. Hvor er han? I don't think I can do that. I don't think I can do that. Hva er ikke den her? Computer. Åh, jeg så ikke den du. Talk to computer. Kan jeg det? Det er jo ikke noe. Hello, little computer. I respect you, even though you've only got 64k of memory. Vet det, vet det. Men jeg bruker deg. Åh, det er et spill, mener jeg, Mansion. Så, da ser jeg på dette her. Se denne sparing musikken. Spart. Ta en gare og starte. Åh, please. Sånn. Ok, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre her. 20 years ago today. Hva skjer det da? En meteor falt ned. Veldig likt professoren synes, ikke det? A Lucasfilm Games production. Signed and written by Ron Gilbert and Gary Winnick. Ok, scripted by Don Ron Gilbert. What? Ok. Muligens dette originalspillet sånn ser så ut. Maniac Mansion. Nei, dette er jo et annet navn til spillet. Ok, this looks like the old mansion. Gjør det nok. I'm sure I saw Dr. Fred take Sandy here. Dr. Fred, det er huset hans. It's up to us to get her out. This could be real dangerous. Professoren har jo alle disse dubbedingsene sine som kan være feller, jeg vet ikke. Anyone wants to... Let's do it. Did any of you guys see that movie? Or... Four kids went into this strange house. And, never mind. Okay. Okay, let's go rescue Sandy. Walk to unlock. And walk to... Yeah? Kan jeg unlock her nå eller? Eller kanskje push? Push sign. Can't move. Det altså, er veldig... Ikke hva jeg skal gjøre her. Veldig funky. Jeg må finne ut dette etter hvert. For å gå ut av dette spillet her. Det var veldig unikt. Men som sagt, en god sted til å avslutte episoden her. Må ha gått rundt og utforske her, ikke gjort så mye egentlig. Og nå er det en ting. Så hvis du er ny til kanalen, så må du selvfølgelig abonnere. Sett den over pris på. Del med venner og kompisar, trykk på tommel opp. Sett den også pris på. Så inntil neste gang, folkens. Så snakkes vi da. Hei, ho!